Spørsmåker. Inn i laboratoriet. Min hovedoppgave er reparasjon og tilvirkning av jakt- og sportsvåpen. Nå er det å lage drone til Havforskningsinstituttet. Det er en liten drone, og hun er veldig manøvrerbar. Det er et lite pionerprosjekt, og jeg vet ikke helt hvor vi ender ennå, men det kan bli ganske gøy. Det er for å kunne avlive større humant, effektivt og en måte som sikrer kjøttkvaliteten blir optimal. En vanlig stikkharpun er ikke nok til å ta en større på 400 kilo. Framme i stridshovet her nå, så skal det sitte ei kaliber 20 sløggpatron. Altså går vi ned med dronen, sikter seg inn og fyrer av raketten, så blir den skutt ut ifra røret. Den stridshovet treffer større, og i det stridshovet treffer større, så går ladningen av. Så det blir et kontaktskudd mot større. På Havforskningsinstituttet på Masra har vi testet her, og vi har fått veldig gode resultat med kaliber 20. Dette blir mye nybrottsarbeid, rett og slett. Det er jeg veldig spent på. Om hun blir skremt av denne laseren, eller om hun ikke blir skremt av laseren. For det er et utrolig sterkt lys, og hun har veldig følsomme øyne. Vi driver og utvikler en miljøammunisjon nå. Vi bruker resirkulert armeringsjern, som ikke er farlig tungmetall, eller dyre tungmetall. Plastkoppene som skal holde den kula på plass inne i løpet her, det er 3D-printer i maisdrivelse. Det som driver kula frem det her, det er faktisk svartkrutt. Trekull, salpeter og svovel. Det er ikke store utslipp vi snakker om her, altså. Det er litt nybrottsarbeid. Ja. Humant, effektivt og miljøvennlig.